Hei, og velkommen til dette kurset om Power BI. Mitt navn er Daniel Webb, og sammen skal vi ha en læringsrik reise hvor målet er at du skal kunne ta din egen data og bruke den til å lage nyttige rapporter. Stort sett så pleier det å være dataanalytikere og BI-utviklere som jobber i Power BI Desktop, og sluttbrukere som konsumerer rapportene i Power BI Service. Men, som jeg nevner, så er ambisjonen til Microsoft å muliggjøre end-user BI, hvor alle i organisasjonen kan være sin egen dataanalytiker. Derfor er målet til dette kurset at du skal føle deg i stand til å komme i gang med Power BI. Jeg gleder meg til å starte, så hva venter vi på? La oss komme i gang med Power BI.